Ok, nå håper jeg, men nå får han sikkert... Ah, han kommer akkurat ikke gjennom, men gjør Donkey Kong det? Alle skal ha en stjerne uten meg, er det du prøver å si? What the f... Jeg vet ikke om det var bra eller dårlig for henne her, men ok. Nå venter jeg. Over fem, let's go. Ja, der vet du! Her kom tieren! Deilig, nå beveger vi oss. Jeg kan for så vidt fuck over Donkey Kong. Ved å betale for den. Det er bedre å betale... Ja, det er bedre for så vidt enn å betale Boo. Vi gjør det. Jeg får i hvert fall Donkey Kong ikke den stjerna der. Men det tror jeg heller Yoshi gjør, for han bevegde seg vel nesten ikke. Jeg vet ikke helt hvor han er, faktisk. Kan jeg hjelpe han å få en stjerne heller, i stedet? Fader. Ja, ja. Om det er Yoshi eller om det er Donkey Kong som får stjerne, det er egentlig det samme. Ok, den her, ja, den pleier jeg for så vidt å... Peach klarer ikke helt å følge, altså hun kommer til å ha hodepinne etterpå. Hun er der sikkert fader meg som bare det. Det er det beste å... Ja, ok. Jeg husker ikke helt hvordan jeg gjorde den greia her. Vi skal bare rundt, og så skal vi treffe der hvor vi startet på slutten. Det, jeg ser ikke noe. Det er det som er problemet når du går opp. Og så stopp. Det ble jo ganske bra. Min er best. Ja, 99! Nesten perfeksjon! Åh, ikke gi meg noe sånn bullshit på at alle vinner nå. Jeg hadde mest. Jeg skal være den eneste som vinner. Hva? Faen! Hvorfor? Jeg hadde mest poeng alle sammen, og så er det alle som... Til og med når jeg vinner, så får alle en sånn deltakelsespris. Åh, herregud. Hva skjer? Men når jeg taper, da er det bare jeg som taper. Da er det sånn, og da skal jeg miste penger. Det er ikke bare det at jeg skal tape, men jeg skal miste penger også. Nå skal vi stjele penger fra han igjen. Ja, det er det greiene her igjen. Vet du, da var det Yoshi som var første gang nå, det tror jeg det var. Og igjen så får ikke vi noe penger da, vi bare stjeler penger fra han. Men vi kan jo prøve å stjele nok penger fra han så at han ikke har nok til stjerna da. Det er nesten bare det vi må gå for. Jeg bomba. Nice, en. Jeg bomba her. Det var... Jeg vet ikke om det er tid jeg mister hver gang, eller... Oi, dæven, hva skjedde der? Jeg ble launchet. Au. Der ja, nice, nice. Det står mye penger da. Han må miste mer hvis han ikke... Faen, jeg skulle treffe. Treffe en gang til! Yes! Ok. Han har ikke nok til stjerna nå. Han må ikke vinne neste minigame for at han skal ha nok til stjerna. Må passe på det nå. Han har mistet mye penger på grunn av den greien der, ass. Han har ikke noe penger. Han må ikke vinne neste minigame. Det er planen. Hvor i huleste er det dere havna? Jeg tror alt går tilbake til... Åh, du har akkurat ikke nok til å stjerne en stjerne. Jeg har ikke stjerne uansett. Jeg må stjerne penger fra meg! Fordi jeg har mest penger, ikke sant? Ikke gjør det. Åh, takk. De går bare etter den som er etter de, eller den som er høyest oppe, da. Det spiller ikke noen rolle om jeg har 50 kroner mer enn Yoshi. Det hjelper oss veldig egentlig, så nå er det ikke noe farlig om Yoshi vinner neste minigame, for han har fortsatt ikke nok til stjerna. Ok, jeg vet ikke om jeg håper jeg på å kaste ut. Jeg kastet ut uansett. Ah, bash! Selvfølgelig er det locked her nå, det er ikke det mappet jeg skal ha, jeg skal ha den. Jeg vil ikke bort til Bowser igjen i hvert fall, det er helt sikkert. Jeg går forbi hvis jeg går den veien her, men jeg vil ikke hilse på Bowser igjen i hvert fall, så jeg går heller den veien her. Oi, oi, oi. Ja, da... Faen, det er vanskelig å få tak i stjerne her, altså. Må jeg kanskje heller bare stjerne en, da. Donkey Kong kommer til å gjøre det nå, i hvert fall. Bra, Peach. Damn!
Det er så stygt det trynet til Yoshi. Det er Yoshi som er Donkey Kong i det spillet her. Han var tiende person som passerte, så da fikk han 10 kroner ekstra. Oi, oi, oi. Ok. Nei, det er en sånn som akkurat fucker vårs over, tror jeg. Her skal vi egentlig bare dukke unna. Her må vi egentlig bare spre vårs. Det er det som er strategien her, egentlig. Vi må ikke stå samlet, i hvert fall, så han får en strike på vårs alle. Jeg holder meg i hjørnet. Sånn, ja. Går dere bort der. Det er uansett den som blir treffet i taper, da. Så jeg beveger meg, og jeg kan ikke bevege meg så mye. HÅÅÅÅÅ! Daven! Jeg ble ikke treffet, i hvert fall. Så det er veldig greit, for da var det bare Donkey... Han stjerner penger fra den han treffer, ja. Ok. I see. Da ble det ikke stjerne på Yoshi, han hadde ikke nok penger. Det er veldig ofte folk har landet på Bowser i den runden her så langt, ass. Bowser. Nei. Er det sånne der roulette-greier, holdt jeg på å si, med de der... Ja, det pisset der. Fuck. Men det er bare til Bowser, da. Tror jeg. Ja, det er... dæven, det går fort. Ikke involver meg! Fuck you! My fucking god, det var det verste som kunne skje. Igjen, din jævla stygge grønne. Faen altså, seriøst, det gjorde så bra. Endelig fikk jeg samlet opp en god del penger, og så kommer du. Det spillet her altså, fy faen, som jeg skulle stjerne og greier. Jeg har fortjent de pengene, jeg har vinn i minigames, jeg har samlet opp, og så... 70 sitter hun bitchen der med da. My god. Altså, hvor er det jeg kommer til å ende opp nå? Jeg kommer til å gå oppover, ikke sant? Ja. Passerer jeg Bu nå uten å ha nok penger til å stjerne stjerne nå? Tror jeg fader meg at jeg gjør? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg lander på hva noe enn det der er for noe. Ja, ok. Ok, vi har fortsatt litt tid til å... Nei, jeg kommer ikke til å ha nok tid. Uansett om jeg vinner minigamen nå, så kommer jeg ikke til å ha nok tid til å få nok... penger til å stjerne stjerne. Yoshi, hvorfor måtte du involvere meg i det Bowser-pisset? Hæ? Du havna på den, det var du som skulle blitt straffet, men i stedet så var det meg. Og så skal jeg på lag med nå! Hva du fader meg gir deg? Nei, så er det pisset her! Det her er vanskelig, egentlig. De falt av. Ok, ta med ro, ta med ro! Vi trenger ikke å stresse så nå, for de tappte. Ok, ta med ro, ta med ro. Jeg driter om å slå noen rekord nå, vi skal bare... Vi skal bare vinne nå. Ikke noe stress. Det er bare å kruse inn, dette. Deilig. Og da var det nesten de slo rekordene uten å prøve. De falt av halvveis, så da var det bare å kruse inn. De mistet penger også, Jesus. Ok, ja. Men jeg måtte fortsatt være på lag med den stygge grønne idioten. Fuck deg, Yoshi! De få gangene jeg... Nå håper jeg faktisk at jeg kaster litt lavt. Så at jeg rekker å få nok penger til å stjerne en stjerne. Nå kaster jeg selvfølgelig høyt når jeg ikke vil ha høyt. Fader, jeg har ikke nok penger til å stjerne stjerne! Fuck!
Æsj. Fuck deg, Yoshi. Tar jeg penger fra deg i stedet. Det er det du får for å... Du skylder meg de pengene. Du gjorde sånn at jeg mistet penger, da stjeler jeg penger fra deg. Jeg driter om... Og Peach hadde mer penger der, altså. Nei, det sitter langt inne å få tak i den stjerna, ass. Mushroom mix-up. Er det den vi skal telle? Nei, ok, det er ikke det. Nice. Jeg trodde det var den der som vi skulle telle alle soppene eller sånt, ja. Men det, ok. Der pleier jeg å være grei på. Men jeg skal ikke jinxe det. Prøve å bruke fennene mine til å dytte de ut. Eller i hvert fall blokkere de sånn at ikke de kommer opp på plattformen. Åh. Oh. Åh, snabbet du! Åh! Ha det, Yoshi! He got kidnapped right there. Boom! Åh, faen var det snedet. Jeg prøvde å treffe. Ok, meg og deg igjen, Donkey Kong. Ikke hip-drop på dem, for da... Mest mulig på å ikke treffe dem på sånne hopp. Det er veldig lurt. Ok, blokkere. Åh, nesten han ble bounsa ut. Åh! Fuck off, Donkey Kong! Jeg trenger minigame victory! Nei! Haha! Minigame-stjerna, hvis den dukker opp, er min. Ok? Jeg trenger de bonus-stjerna hvis jeg skal håp om å vinne det her til slutt. Gjør selvfølgelig veldig flaks, og bare venter på at døra skal åpne seg. Han kommer til å stjerne penger fra... meg, mest sannsynlig. Eller kanskje Yoshi? Bare fordi at han er på førsteplass. Nei, nå gjør du plutselig ikke det! Eller nå var det kanskje fordi at jeg var over den da, men ja. Ikke ta så mye da. Ja, ok. Det var sånn... 6 kroner eller noe. 7. Det er noen ganger den har bare gått oppover, liksom. Det er jo sånn, faen, stopp da! Bare fortsetter å stjerne, helt til den går opp til 20 og sånt. Åh, nei, det er det pisse her! Get grabbed, losing any coins, bare repeatedly. Ok, jeg må egentlig bare holde meg unna, for jeg har mye penger. Donkey Kong kommer til å prøve å stjerne som faen, men jeg kommer bare til å prøve å holde meg unna. Og ikke snur jeg bare til, egentlig, for jeg har så mye penger akkurat nå. Fuck off. Åh, det går etter meg! Peach! Hva faen, du er så sulten på meg, ass! She wants to die! Bare løp rundt, bare løp rundt! Jeg vil ikke miste noe penger, jeg har så mye penger! Jeg har mest penger! Jeg er så klart å spamme det hvis du prøver... Beat! Peach the Beach! Jeg holder meg unna, ass. Peach! Det er så jævla mye tid de har på å gjøre det greiene her. Bare løp rundt. Løp rundt i en sirkel. Hoi! The Jukes. Hvorfor er det så mye tid? Hæ? Jeg bare løper i sirkel. Crap. Alle er så jævlig sulte på meg, men det spiller ikke noen rolle. Tid er oppe å gå ut. Hæ? Der fokuserte jeg egentlig bare på å ikke miste. Så de tjente sikkert på det, ja, litt grann. Jeg mistet ikke noen ting. Jeg burde kanskje ha prøvd å stjele fra Peach, men der vil jeg bare fokusere på å ikke miste noe. Åja, han passerte han. Der er ikke mappet for å prøve å få tak i masse stjerner på hvert fall. Hoop kommer også til å passe inn. Den mappen her er noe dritt, ass. Får vi se om jeg går forbi også, da. Hallo?
Jeg trykker på feil knapp. Å, herregud, jeg kommer i hvert fall til å gå forbi. Nei! Æsj. Seriøst? Nå skal det, er det ikke... Hvor ofte har vi spilt den her nå? Bare at nå skal vi... Nå tror jeg vi faktisk får de pengene. Nei, kanskje ikke. Når vi spiller Bowser-versjonen, så får vi ikke pengene, men jeg tror faktisk vi får pengene her. Jeg vet ikke om vi deler på det. Nei, nå de bouncer rundt. Yoshi! Yoshi! Faen nå den! Hvorfor plutselig bare sånn vekk derfra da? Jeg tror jeg tok den der. Her får vi pengene. Vanlig så bare mister den de. Yoshi! Fuck you! Den var min! Den er min. Hopp! Faen. Yeah! Tok to av de. Dæve, der mistet dere ikke mye penger, tror jeg. Jeg tror jeg fikk to pengesekker. Da fikk jeg vel 10... 15? Jesus. Da mistet jeg 25, man. Oi, nå har vi mye penger. La oss håpe at jeg ikke mister dem på en sånn dumt vis nå. Hvor mange runder har vi spilt? 20. Åh, fuck. Han kommer til å stjerne... Han kommer til å stjerne stjerne. Han har nok til i hvert fall. Donkey Kong har en stjerne. Jeg vet ikke om jeg vil kaste høyt nå, eller... Altså, det er bare flaks uansett, så det er ikke noe... har ikke noe å si for så vidt, men... Jeg vet ikke helt hvorfor han går den veien, men kjøper seg mer tid. Ja, for da sånn vil han komme seg opp. Tipsy Turny. Altså, jeg gjenkjenner navnet, men jeg klarer ikke å plassere minigames, da. Åja. Ja, ok. Jeg får dekt hele skiten. Tror du jeg vant? Au! Igjen, og det er også en greie i Mario Party at jeg klarer å vinne mange minigames og samle opp masse penger og sånt, men å få brukt disse pengene, så er jeg jo litt avhengig av å være der stjerna er, jeg er avhengig av å kaste høyt nok terning, og sånne ting er ikke jeg så veldig flink på, tydeligvis. Så, ja. Det er sånt som skjer. Men som sagt, jeg håper jeg vinner i hvert fall de bonusstjernene da, og så... Jeg husker ikke helt hvem det er. Jeg vet at det er minigames. Minigame-stjerne i hvert fall. Og så er det... ja, hva annet er det? Sånn... event spaces, altså grønne... Spørsmålstegn space. Tror jeg kanskje det er en til, men da husker jeg ikke helt hva det er for noe. Jeg tror det er bra jeg havnet på den, hvis ikke så hadde jeg fortsatt å gått rundt i ring her. Nå har jeg nok til å stjerne en stjerne, tror jeg. Den er også plassert nå på et veldig dumt sted, den stjerna, altså. Ingen klarer å komme seg til den. Å nei, det der er litt vanskelig. Hvis det er den jeg tror det er. Ja, det er den, ja. Her er veldig, veldig fort for å... spinne ut. Å, jeg gjør det på starten selvfølgelig også. Hva? Så her, slutt! Ja, det er... Jeg skulle ikke ha spinnet ut i starten, og jeg skulle ikke ha fortsatt å spinne ut
Midt i der, men det er, du må nesten kjøre det plettfritt for å vinne, egentlig.